Skal klokka er 4:30. For nå er planen å komme seg til Danmark. Så en bil fra Belgia foran oss, jeg tipper i Antwerpen. Returen var hjelp på gassen, Trygve røyk i det vi skulle kjøre av båten her. Jeg vil ikke kjøpe for deg. Det er noe marit. Trygve klepp meg her. Minus 3 grader ut. 3 grader. Ok, må få kledd på seg her nå og komme seg på veien. Vet du om det er synes så godt da, som en maks 5 grader på turen ned mot, mot Larvik nå. Er du fornøyd med temperaturopplegget her nå, eller tror du? Ja, overraskende. Ja. Deilig altså. Ja. Nesten tar vi litt klær. Kanskje jeg kjører i t-skjort og halvhjelm. Bremselyset virker, eller? Det virker, ja. Det var ikke betryggende, da. Ja. Det var jo ikke så betryggende, da. Ja. Det er bakhjort, da. Ja. Plutselig baklyset mitt og virker sikkert på grunn av jævla strømtjuven jeg satt på holkevarmen, men jeg får bare gå nå. Nå er målet å kjøre ned til Hillestad, linke opp med en tredje mann, og så videre ned til Larvik etterpå. Hylestad har fått tanka en skvett. Bryting her oppe. Trygve står borte der på parkeringen. Nå venter vi på Bjørn, som er tredje mann, som kjører nedover på morgenen i dag. 2016 her. 2016, ja. Det blir saker, ja. Hva synes du om den, Trygve? Hører ut hva du sier. Velger avstå fra å kommentere, det er jo bra. Trygve, det er til og med kjørt, mann. Det har jeg ikke. Sender frem mye opplysninger. Nei, jeg måtte hjelpe henne. Han hadde kjørt seg. Han hadde knekt begge beinene, så måtte jeg hjelpe henne å kjøre den opp på hengeren. Yeah, right. Nei, men da er det bare å få sove her på veien, ikke det? Hope you always think about me. And if you think I will find another, it ain't true. Keep the home fire burning while I'm gone.
fan the flame, it won't be long. Just a while and then I'm back where I belong. Vi sjekker inn på båten. Trygve? Hvor vi nå? På et tveling. Men? Som har en båt med? Jeg så en bil fra Belgia foran oss, så jeg tipper i Antwerpen. Vi er tre stykker som gjerne vil sitte sammen. Vi har reservert hver for oss, men... Vi skal se hva jeg får til. Ja. Nå kommer det to stykker til, men jeg klarer sikkert å organisere et underveis. Hvis de ikke er så langt unna... Det har vi ikke helt kontroll på, sånn at vi kjører sykkel, så de har kjørt litt annet opplegg nå. Takk skal du ha. Ja, takk skal du ha. Ja, takk skal du ha. Ja, perfekt. Ja. Takk skal du ha. Hand i natt. Det bra med det? Ja, det går greit. Ja, ja, ja. Nå har jeg litt hånd i natt. Da vi sitter i tre timer gafflet ned på fôr og kaffe og softis. Så nå, Trygve, nå må du... Nei, nå blir det noe spising på en halvtime sti i hvert fall. Nei. Ha et kjapt lite måltid når vi kommer ned til Løkken. Ja, nå var det. Ja. Ja, nå skal vi prøve å linke opp med Ketil og Håkan da. Nå skal vi gå og se om vi finner noe deilig alkoholfri hvitvin. Ja. Vi skal kose oss med i sommergangen. Rosévin tenkte jeg vi skulle skaffe oss. Helst en veldig lys og lett den. Ja. Der skal vi jo finne det. Ja. Og jeg er ned og rigger seg på syklene. Jeg har meldt at vi må ned på Villeke. Så er Danmark neste. Det blir bra. Bare å komme deg av da. Bare å gå der og komme deg opp. Kjør først du. Returen var hjert på gassen til Trygve Røyk i det vi skulle kjøre av båten her. Vi får stoppe så snart vi får det til oss og kikke på det. Det var ikke et stort problem. Det var bare at holka hadde løsnet. Skrudd seg løs. Ja. Det var en liten amatørmekking. Amatørmekking. Ja. Etter et lite uheld. Ja, vi snakker ikke om det. Nei. Nei, for det er ikke festet på tape allikevel. Ta da. Ingenting. Eller rød. Rød, 1500. Ska jag köra runt lite grann på mig i... Danmark, första gången på två hjul. Det blir väl grej.
i Don Park. Klokka så vidt over 12. Vi kjører sørover så langt vi ser det formålstjenlig. Det er litt utfordrende skydekke. Få se, Håkan! Hæ? Det regnar og regnar! We'll be right back.
heter svenske penger. Ja. Ja, men den tar jo ikke svenske penger. Ja. Åh! Cash, cash is king. Samme. Tror du at du blir mett? Det jo forretten, da. Forretten. Mm. Barnepizza. Ja, i bra for det her. Åja. Oh, så kommer det jekken sen. Er det noe småttere i det, eller Bjørn? Nei. Bra da med litt salat.